Start 60. 5 venstre, 100. 3 høyre, 30. 3 høyre her. Ja. 4 venstre over krøn, 50. 5 høyre, 60. 3 høyre, 20. 3 venstre. 5 høyre. 3 venstre, hold inner, 30. 5 høyre. Kort, 3 venstre over krøn, 30. 4 høyre pluss opp, 60. 4 høyre over krøn, åpner over krøn, 50. Kort, 5 venstre, 60. 3 venstre, hold inner, 30. 5 høyre, ny 43. 4 venstre, ja, 5 høyre, ny 43. 30. 4 venstre, 50. 5 venstre, lang. 150. Bånd her, kort. 2 venstre. Altså, neste. 2 venstre. 3 høyre. Ekstra lang, åpner. 50. Kort, 4 venstre. Over krøn, 80. 6 høyre over krøn. Krøn ned, 60. Kort, 3 venstre. Og åpner og nyper til 5. Nei, nyper og åpner til 5. Lang. Eller halvlang. 40. 3 høyre pluss 50. Kort, 3 venstre. 50. Og så er det 2 høyre over krøn. 2 høyre. Åpner og nyper i veidelet. 50. Han åpner lyset i hvert fall. 3 venstre, hold inner. Over krøn, 80. 6 høyre over krøn, ned 50. Kort, 3 høyre over krøn, 60. 3 høyre. Ja. Feildosert, 3 venstre over krøn og ned 50. 4 venstre, 30. 3 høyre, stein inner. 4 venstre over krøn, 60. 6 høyre. 6 høyre. 3 høyre, stein inner over krøn. 30, 2 venstre. Hold inner. 2 venstre. Ja. 5 høyre. 6 venstre over krøn, 50. Så er det 4 høyre over krøn til hopp, 60. 4 høyre. 5 høyre over krøn, ned 540. Kort, 3 venstre, 50. Kort til venstre. Ja. 5 høyre, hold venstre. Over krøn, 50. 5 høyre, gupp, 3 venstre. 50. Ja. 3 venstre. 3 venstre, 60. Krøn, 80. 6 høyre over krøn, ned 50. 6 høyre over krøn, ned 50. Ja, og så er det feildosert, 3 venstre. Over krøn, nype 30. 5 høyre kort. 4 venstre over krøn, 5 høyre, 50. 5 høyre over krøn, nyper til 4, 60. Det er mer nyper til 4, 60, og så kommer en kort, 1 venstre, hold inner. Åpning 80. Krøn 60, hold venstre over krøn, 60. 5 høyre over krøn og 100. Bare kjøp den her over krøn, 100. Og så er det 3 høyre.
Och på en här är 3 höjre 80. 4 höjre över grön 30. Kommer här. Kort 4 vänster över grön 30. Och så är det 2 vänstra. Håll in er. Fem høyre, halvlang, ny 44. Kort, fem venstre over grå. Fem høyre, 30. Fire høyre over krøn, ned 60. Ned. Ja. Og så er det 2 høyre. Opp i veidelet. 2 høyre opp i veidelet. 50. Høyre 50, ja. Kort, fem venstre, 60. Feildosert, en venstre. 30. Tre høyre, 50. Seks venstre over grønn, 60. Fire høyre over grønn, 30. Tre venstre. Nypert. Seks høyre over grønn, 40. Grønn, 50. Kort, tre høyre over grønn. Til krøn, bru 20, tre høyre, krøn, så er det bru 20, tre høyre, over grøn 30. To venstre, hold inner. 20. To høyre, over krøn, nyper. Feildosert, to venstre. Venstre. Venstre, 33, høyre, 50. Kort, 3 høyre, 50. Så er det 3 høyre her. Ja. Og så er det 4 venstre over krøn. 5 høyre. Og så er det 2 venstre. 2 venstre. Nyper over krøn, 30. 2 høyre, 100. To venstre, 60. Hold venstre over krøn, 5 høyre. 3 høyre, 5 høyre. 3 høyre i veidelet, sånn her, 3 høyre. Kort, to venstre over krøn. 5 høyre kort, 4 venstre over krøn, 50. 3 høyre, 5 venstre og ned 30. 3 høyre, 5 venstre, ned 30. Kort 4 venstre i veidelet. 5 høyre, ja, 5 høyre over krøn. 5 venstre halvlang. 3 høyre. Lang. 3. Han åpner og nyper den her. Og så er det 60. Og så er det kort 4 venstre. 20. Og så er det 1 venstre. 1 venstre. 5 høyre over krøn, 100. Kort 4 venstre over krøn, 40. Kort 4? Ja, og så er det 1 venstre, 30. 4 venstre over krøn, hold inner. Kort 3 høyre, stein inner. 5 venstre, 50. 4 høyre over krøn, 60. 2 høyre, 2 høyre over krøn. Kort 3 venstre, 100. Krøn 150. Kort 3 høyre. Jeg kommer oppi her. Kort 3 høyre, 20. Krøn 200. Så er det 4 venstre ned i 1 høyre. Bare kjør på. Sånn. Så er det ned i 1 høyre. Et hundre. Og så er det en høyre i veidelet. Fem venstre over krøn. Fire høyre, 100. Fem venstre, 50. Kort, tre venstre, opp 50.
Hold venstre over krøn, 50. 5 høyre over krøn, 30. 4 venstre, ekstra lang. Over 50. 5 venstre, halvlang, 100. Ja, det er vel den her. Venstre, halvlang, 100. Hold høyre over krøn, 4 venstre i veidelet. Åpning 50, ja. Kort 3 høyre, 6 venstre. 150. 5 høyre, 30. Kort 4 venstre over krøn, 30. Kort 4 venstre her. 4 venstre, 50. Kort 2 høyre. 50. 5 venstre pluss 60. 5 høyre minus omgående 4 venstre. 50. 2 høyre. Tømmer begynner. 6 høyre over krøn. Lite krøn 50. 3 venstre 30. Seks høyre over krøn, seks venstre, 50. Kort fire høyre, stein inner, 20. Kort, og hva nå? Fire høyre. Kort fire høyre, kort, 5, 2 venstre. Hold inner, ja. 50. Tre venstre, tømmer slutt, 60. Kort tre høyre opp til, kort tre høyre opp til krøn, 30. Tre venstre over krøn, åpner nype 4. Fire høyre over krøn, 30. Kort tre høyre over krøn, 30. Fire venstre over krøn. Fem høyre over krøn. 60. Fem venstre hold inner over krøn. Kort fire høyre pluss. Kort fire høyre pluss, 30. Åpning, to høyre over krøn. Tre venstre over krøn. Hold inner. Skal vi se, tre venstre, ja. Og så er det fem venstre. Ja, tre høyre, ned 20. Tre venstre. Den er lang. Tre venstre lang. Jeg husker det, for den var jævlig lang. Fire høyre lang. Nyper til to. Stein inn i 30, ja, to høyre, over krøn, feildosert, kort tre venstre, ned, fem høyre, 50, kort to venstre, hold inn ned, 80, og så er det trang en venstre i veidelet, 20. Fem venstre over krøn, fem høyre over krøn, 50. Og så er det 20, og så er det tverre målsnåren her, høyre. 150. Og så er det lite krøn, 100. 6 høyre over krøn, 5 venstre pluss, 30. 6 høyre? 6 høyre, 5 venstre. Krøn, 30. Krøn, 30. Og så er det hopp. 5 høyre over krøn, 50. Kort 4 høyre, ned i 2 venstre. Kort 4 høyre, ned i 2 venstre. Altså, ja. Så er det 4 høyre. 20. Så er det 5 høyre til stor topp. 30. Så er det 2 venstre trang over bru. 2 høyre. 30. Og så er det 6 venstre, 60. Hold høyre, krøn, 6 venstre, 30. 4 høyre, nyper over krøn, 30. 4 høyre, ja, og så er det 4 venstre og 100. Fem høyre, 50.
5 venstre 30. Ja. Kort 3 høyre, 3 venstre halvlang. Og så er det 3 venstre halvlang. Og så er det 3 høyre 100. Her har vi jo en 3 høyre 100. Kort 4 venstre, 5 høyre 180. Hva var det her? Nei, kort 3 venstre, 4, 5 høyre 180. Hold høyre lite krøn, 4 venstre 50. 4 venstre? Ja. 4 venstre, kort 2 høyre. Og 4 venstre over krøn, 6 høyre over krøn, 5 venstre. 6 høyre, 5 venstre, 120. Hold høyre, 2 venstre, halvlang. 2 venstre, halvlang. Omgående 2 høyre. 2 venstre. 2 venstre. 80. 5 høyre 60. 6 venstre over krøn 100. 6 over krøn. 5 høyre 60. Etter krøn der henne. 5 høyre 60. 5 høyre? Ja. 5 venstre 80. 5 venstre, 80. Ja, og 5 høyre, nyport til 4, 30. Nyport til 4. Ja, og så er det åpning 1 venstre. 1 venstre. Kort. Ja, så er det. Kort, 3 høyre. 6 venstre. 5 høyre, hold inner. 60. Og mål. 5 venstre.